Är det någon fler ute? Så bra. Ja, da kan vi vel fortsette. Jeg skal si litt om initialverdier før jeg snakker om tekstoppgaver. Og så ser vi på disse linjer og plan til slutt. Initialverdier er en viktig del av diff-ligningene, og det gjelder for alle typene diff-ligning som vi har sett på, og for så vidt alle andre. Initialverdier. Hvis vi har en diff-ligning, for eksempel, ja, vi tar den vanlige der. A y dobbeltderivert pluss b y derivert pluss c y lik g av x. Og vi får vite at y av x0 er lik y0. Og y derivert av x0 er lik y derivert 0. Det er altså hvis vi får tilleggsopplysninger. Det kan være en, det kan være to, og det kan være flere. Som regel er det en eller to. Det pleier å være samme antall som graden, eller ordenen til diff-ligningen. Annenordens pleier å ha to verdier. Så dette kan, altså med tall, så kan det for eksempel være 3 y dobbeltderivert pluss y derivert minus 2 y lik e i x pluss x. Y av 0 lik 1, y derivert av 0 lik 0. For eksempel så kan det se sånn ut. De to tingene, de to opplysningene som står til høyre, det er initialverdiene. Og måten man behandler diff-ligningen på hvis de har initialverdier er stort sett som alt man gjør ellers, hvis de ikke står der. Og så er det en ting til som man gjør til slutt. Så diff-ligningen løses som om initialverdiene ikke var der. Så hvis vi har en inhomogenitet, en g av x, så gjør vi det som vanlig. Vi finner yh, vi finner yp, setter sammen de. Og så, når man har løst differensialligningen som vanlig, etterpå, så ser vi på de. Deretter brukes initialverdiene, verdiene, til å bestemme den eller de vilkårlige. Nei. Den eller de vilkårlige konstantene. Hvis vi har en altså en førsteordens diff-ligning, så pleier det å være en initialverdi og en konstant. Og den ene initialverdien lar oss da bestemme verdien av konstanten. Men det må gjøres helt til slutt, etter at vi er ferdig med alt av inhomogeniteter og andre ting. Det er viktig. Jeg hadde ikke tenkt å, eller jeg har eksempler på det, men jeg kan jo ikke regne eksempler på alt, så jeg ser egentlig for meg å hoppe over dette. For det som er nytt, det er at man får en ligning med en ukjent, eller to ligninger med to ukjente. Det er det som kommer i tillegg her. Man finner y-en sin. Man setter inn 0 for x, 1 for y, så har vi en ligning der. Man må derivere. Man må sette inn 0 i den deriverte, sette 0 for y, så har man en ligning der. Det gir to ligninger og to ukjente, så bare løser man de. Er det greit sånn, eller er det noen som har noen spørsmål til det? Spørsmålet er om jeg har svaret eller løsning til den, og det har jeg ikke, for jeg fant på den akkurat nå.
Jeg har eksempler her, men altså det finnes jo masse i bøkene også. Ja. Numerisk løsning av diff-ligninger, Eulers metode. Den sier jeg egentlig ingenting om nå. Så kan vi ta tekstoppgavene, for jeg tror det det som den største utfordringen i hvert fall. Det også det som mest interessant, for det da du bruker matematikken til å beskrive virkelige fenomener. Så, tekstoppgaver med diff-ligninger. Veldig mange interessante fenomener beskrives ved hjelp av at noe endres. For eksempel omtrent alt i elektromagnetisme, masse diff-ligninger der, fordi det elektriske feltet lik et eller annet med den deriverte av det magnetiske feltet, og så videre. Så det masse derivasjon der, og med en gang du har derivasjon, så det en diff-ligning. Det mange andre situasjoner også, men jeg skal sette opp noen. Men poenget at for å beskrive situasjonen, så må man først sette opp, og så løse en differensialligning. I oppgaver som dere møter, så det sannsynligvis masse tekst, og så det sett opp diff-ligningen som beskriver situasjonen, eller det kan være vis at diff-ligningen sånn og slik. Jeg skal sette opp et verktøy som jeg synes veldig nyttig, som kan brukes til noen, men ikke alle typer diff-ligninger fra tekst. Det når vi ser på, når vi ser på mängder eller antal mängder eller antal av något som kan telles då kan vi bruka följande hjälpmedel. För att sätta upp diff-ligningen. Det alltså något som virker bara på ting som kan telles. Det kan vara antal dyr på en ö. Du kan tälla dem. Det kan vara antal liter eller kubikmeter vatten i en tank. Alla de där oppgavene hvor det saltvann i en tank, har dere kanskje sett. Men det kan ikke brukes på ting som temperatur. Du kan ikke telle temperatur. Det ikke enheter som vi kan telle. Men på ting som kan telles, så kan dette brukes. Jeg synes det en veldig nyttig verktøy. Det gjør det ganske lett å sette opp diff-ligningen fra tekst. Så det jeg gjør, det å skrive at endring er lik. Altså endringen av det vi teller, endringen av antallet. Jeg skal ta eksempel på det straks, men altså hvordan kan noe endres? Hvordan kan antallet av noe endres? Det kan bli flere. Altså hvis vi har en haug med en liten stabel med erter på middagstallerken, så kan antallet bli flere ved at man legger flere der. Eller det kan bli færre ved at man fjerner noen. Og det kan vi skrive rett og slett som tilført minus fjernet. Så kan vi tenke litt over fortegnene her. Tilført har jeg latt være positiv. Og det fordi hvis jeg tilfører flere, så endringen positiv. Antallet øker. Hvis vi fjerner noe, så minker antallet, da endringen negativ. Det også flere måter ting kan, altså endringen av antallet kan være. Det kan være, ja, ikke så lett å gjøre det for erter, men for det eksempelet jeg skal ta, dyr på en øy. Antallet dyr som på øya, det greit nok. Du kan
tilføre noen ved å komme dit med båten din og sette fra deg noen flere dyr av samme art. Du kan ta med deg noen på båten, det fjernet. Det noen andre måter det kan bli flere eller færre dyr? Noen kan dø, ja. Og paring, ja. Ikke sant? Det kan bli født flere dyr, og noen kan dø. Og det kan vi skrive som, for å skrive det generelt, sånn at det kan brukes også for andre situasjoner, så skriver jeg pluss dannet, minus ødelagt. Det høres ikke så fornuftig ut når det gjelder antall dyr, kanskje. Men for eksempel altså, radioaktiv nedbrytning, antall molekyler av et radioaktivt stoff. Når det radioaktive stoffet brytes ned, så blir jo molekylene rett og slett vel, omformet til fotoner og så videre, energi. Men vi kan si at stoffet blir ødelagt. Og hvis vi har en kjemisk reaksjon, så kan vi si at vi får dannet et produkt. Så dannet og ødelagt blir litt generelle. Og dette virker altså hvis vi har ting som kan telles. Endring, det er den deriverte. Det er kjernen i dette. Man må vite at derivasjon er endring. Så hvis vi har oppgitt noe om endringen av noe, så kan vi bruke det her. Husk at derivasjon er endring av noe. Vi tar et eksempel, dyrebestand på en øy. Nå skal jeg skrive opp litt tekst som beskriver situasjonen, og så skal vi sette opp diff-ligningen basert på det. Ved tiden T, med tiden t er det n lik n av t dyr på øya. Så får vi oppgitt. Vi trenger ikke tenke på hvorfor det sånn, eller om det stemmer. Her blir det påstått, og alt vi gjør jo forholde oss til oppgaveteksten. Så det blir påstått at antallet dyr som blir født per tidsenhet ved tiden t, er proporsjonalt med antallet dyr. Det virker i hvert fall rimelig at er det flere dyr på øya, så kan det bli født flere dyr. Det er klart det finnes noen begrensninger for tilgang på mat og så videre. Dette er en enkel modell der man bare sier det proporsjonalt. Ok. Så blir det også påstått at dødeligheten ved tiden T er proporsjonal med kvadratet av antallet dyr. Vi får oppgitt at ved start er det n0 dyr.
N en ganske vanlig bokstav å bruke for antall. Ved start, det tolker vi som at i det noen begynner å observere dyrbestanden og begynner å telle dem, da var det N0. Så mange var det da. Vår oppgave å sette opp diff-ligningen. Sett opp diff-ligningen som beskriver endringen av antallet dyr på øya. Jeg kan sette opp oppgave B også, men jeg kommer ikke til å gjøre den. Oppgave B løs diff-ligningen. Vi får oppgitt at K1 lik 2, K2 lik 1000. Jeg skal sette opp løsningen, men jeg kommer ikke til å regne det ut. Da dere noe dere kan teste. Men først, sett opp diff-ligningen. Nå har jeg brukt antall dyr på en øy som eksempel på noe hvor vi kan bruke den der endringsformelen, kan vi kalle det, hjelpemiddelet. Det kanskje ingen overraskelse at jeg tenkte å bruke det i dette eksempelet. Det skriver det opp. Endring lik tilført. Minus fjernet, pluss dannet, minus ødelagt. Ja, endringen av antall dyr, det den deriverte av antallet. Så på venstre side skriver jeg dn. Dt, altså den deriverte av antallet n. Og så kan vi tenke oss litt om tilført. Hvor mange dyr tilføres øya? Ingen, blir det påstått. Hva sa du? Ja, hun foreslår at det blir ikke tilført noen dyr, men det blir dannet noen dyr, hvis vi bruker den ordbruken her da. Ja, det virker kanskje rimelig. Det står ingenting om at de som teller dyrebestanden, kanskje de setter ut noen flere, eller kanskje de tar med seg noen, står ingenting om, da får vi bare anta at det null. Så det ingen dyr som blir bare tilført eksternt, det ingen som blir fjernet. Hvis man tolker det her annerledes, og ser på dyrene som blir født som at det blir tilført, så går det faktisk greit. Altså det blir det samme svar uansett. Det blir samme diff-ligning uansett. Men for meg er det mer naturlig å tenke på tilført og fjernet, som at noen rett og slett har vært der og plukket dem med seg. Så, ikke sant? Så ser dere for dere, er det en båt med masse forskere, kommer de med nett og fanger inn disse stakkars dyrene. Dannet. Der står det at antall dyr som blir født per tidsenhet ved tiden t proporsjonalt med antallet dyr. Og da må vi kunne litt matematisk språk for å vite hva det betyr i symboler. Proporsjonalt, hva betyr det? Likt, det i hvert fall nesten. Det en sammenheng, ja. Og sammenhengen altså hvis A proporsjonal med B, så betyr det at A lik en eller annen konstant ganger B. Det proporsjonalt. Og her står det at antallet dyr som blir født proporsjonalt med antallet dyr. Det blir altså en eller annen konstant
K1 ganger antallet dyr som n. Jeg tror at i den opprinnelige oppgaveteksten så sto det at proporsjonalitetskonstanten K1, sånn at man ikke kan forveksle de her etterpå. Og så ødelagt. Vel, det dødeligheten ved tiden T proporsjonal med kvadratet av antall dyr. Her det enda et ord, kvadratet. Men det i hvert fall proporsjonalt med noe, så vi kan skrive K2 ganger vel, kvadratet, hva betyr det? Ja, enn i andre. Og det veldig viktig å ikke skrive opp kvadratrot. Ikke sant? Kvadratrot kvadratrot. Kvadrat oppe i de andre. Så det altså K2 ganger n i andre. Og der har vi diff-ligningen. Jeg har ikke tenkt å løse den nå. Men jeg setter opp svaret sånn at dere kan kan løse den senere. Jeg ble litt usikker på verdien av K1 og K2, men jeg tror at det rett sånn som det står. Hvis ikke, så kan dere bare bytte om på K1 og K2, så skal det i hvert fall bli rett da. Men jeg tror det rett som det står. Så fasit. N av T lik 2000 CE opphøyd i 2T delt på CE opphøyd i 2T pluss 1. Eller en annen måte å skrive på, som jeg liker bedre. Poenget at her det to eksponensialfunksjoner. Tiden inngår to steder. Jeg liker å skrive dette på en annen måte, sånn at den inngår ett sted. 2000 delt på 1 pluss KE oppe i minus 2T. Dette en diff-ligning som litt grann sammensatt. Dere ser når det n og n i andre, så den ikke linjær. Så den kan ikke løses med en linjær diff-ligning, den kan løses med en separabel. Ja, og en ting til som burde stått her. Når vi setter opp diff-ligningen, så bør vi også sette opp initialverdien, n av 0 lik n0. Burde vært med. Det noen spørsmål? Var det greit å gå fra tekst til symboler i denne oppgaven her? Det gjelder kun for ting som kan telles, men for ting som kan telles, så synes jeg at dette en kjempefin måte å gjøre det på. Som sagt, så kan det også brukes for altså alt som kan telles. Så disse vanntankene, dere har sikkert sett den der skrå, den der kjeilen. Det en vanntank som fylles. Den har en sånn form, og så fylles den med vann nedenifra. Så skal man finne et eller annet om høyden som funksjon av tid, eller noe sånt. Vann i utgangspunktet noe som vi ikke kan bruke det her på, fordi det vi snakker om, det volym av vann. Og volymet, altså har vi en kubikkmeter vann, så har vi en kubikkmeter vann, kanskje. Men vann endres, altså tettheten endres ved varierende temperatur, så i prinsippet så ikke en kubikkmeter det samme som en kubikkmeter, det varierer med temperatur. Men for sånne ting, så bare se på det som at ja, vi teller antall liter vann, da kan man bruke noe sånt. Og da det tilført minus fjernet, altså tilført av vannet som kommer inn. Det ingenting som fjernes, det dannes ikke vann, det ødelegges ikke vann. Så den kan dere teste den metoden der. Jeg kan sette opp på hvilken eksamen det Det FOA 151, 19. i 12. 11. Oppgave 2. Der det en diff-ligning hvor dere kan teste den metoden. Det noen andre spørsmål til tekstoppgaver? Ja. Ja,
saltoppløsning som kommer inn, det er en type diffligning som ligner litt på det her. Det er typisk, man har en vanntank, kanskje det er salt i den i starten som er løst i vannet, kanskje ikke. Og så har man en innstrøm som kanskje inneholder salt, kanskje ikke, og en utstrøm som avhenger av resten da. Men poenget er der å telle hvor mange kilogram salt er det i tanken. Og fordi salt, altså et stoff, det kan vi telle. Vi kan telle hvor mange mol det er, eller hvor mange molekyler det er, eller hvor mange kilogram det er. Så da kan vi bruke en sånn sak. Da kan vi sette opp litt på det. Altså salt i vann i tank. Der jeg pleier å bruke S for saltmengde, altså hvor mange kilogram salt er det i tanken. Og endringen, litt avhengig av symbolbruk, jeg liker å bruke C for konsentrasjon. Altså endringen er CI ganger QI, det vil si konsentrasjonen inn ganger volumstrømmen inn. Så hvis dere har 0,1 kilogram salt per kubikkmeter, eller liter, og så ganger 10 liter per minutt inn, så er det inn. Og så er det minus det som går ut, en eller annen Q ut. For eksempel tar man ut 10 liter per minutt fra tanken, og konsentrasjonen i det som går ut, det er jo saltmengden i tanken delt på tankens volum. Det er typisk sånn man setter opp de. Det tar litt tid å gjøre et helt eksempel på det, så det tror jeg at vi dropper akkurat nå. Var det greit? Vil du spørre om noe mer? Gjør det. Spørsmålet er om dette er tilført minus fjernet, og det er det. Her har jeg ikke satt opp noe fordannet og ødelagt, men hvis man, altså det er mer vanlig prosessteknikk. I matematikken så pleier det gjerne å være litt enklere. Men hvis man har prosessteknikk, og du kanskje har klorvann inn, og kanskje du har natrium løst i vann i tanken fra før, så får du natriumklorid, ikke sant? Så kan du få dannet salt, eller hvis, kanskje saltet spaltes, sånn at det blir ødelagt, at det blir løst i vannet. Og da får du noe på dannet og ødelagt. Men i utgangspunktet så er det dette, det er sånn de oppgavene jeg har sett pleier å være. At det kun er tilført, så mye kommer inn, og så mye går ut. Andre ting om tekstoppgaver og diffligninger? Aha. Det tok litt mer tid enn jeg hadde tenkt, men vi kan jo se litt på linjer og plan. Vi kan ta tavla først i hvert fall. Ja, vektorer, disse kryss- og prikkproduktene, linjer, plan, det er ganske mye det også. Så jeg tror vi skal hoppe over noe av det. Prikkprodukt og skalarprodukt, er det noe som, altså det er pensum, er det ikke det? Det er gjort prikk og kryssprodukt, mener jeg, skalar og vektor. Det er noen som sier ja. Ja,
Noe som viktig å huske på, det rett og slett at et prikkprodukt, ja, vi kan si vektorer. Et prikkprodukt, det gir et eller annet tall. Mens et kryssprodukt, det gir en ny vektor. Det er veldig, altså det er helt sentralt. Prikkproduktet gir et tall, en konstant, mens kryssprodukt gir en vektor. Den nye vektoren her, den vil stå normalt på begge de. Den står 90 grader på A, og den står 90 grader på B. Ligningen for en rett linje, det kan vi ta. Nå hoppet jeg nettopp over to sider med notater. Det er en halvtime i hvert fall. Ikke sant? Så det er sånn som det er hyggelig om dere sier noe om. Var det greit å egentlig ikke ta det i det hele tatt? Sånne kommentarer er viktig å få. Når jeg hoppet altså over det meste av vektorer, så tar vi bruk av vektorer i stedet for. Ligningen for en rett linje. Jeg tar med tegningene. Skal jeg prøve å tegne i 3D? Nå er det alltid en klassiker. Tredimensionalt koordinatsystem. X, Y ligger flatt, og så kommer Z-en opp. Så har vi en eller annen linje. Noe sånt. En rett linje i rommet. Hvis vi vet ett punkt som den går igjennom, la meg si at et eller annet punkt, så sier vi at vektoren til det punktet er R0-vektor. Og hvis vi har et annet punkt, altså vi kan si at det punktet var X0, Y0, Z0, og vi har et annet punkt X, Y, Z, og vektoren dit er R-vektor. Hvis vi har to punkter, så kan vi bestemme hele linjen ved å lage en vektor her. En A-vektor som går langs linjen. Dette gjelder kun for rette linjer, da kan vi gjøre det ganske lett. Har vi to punkter, så kan vi bestemme hele linjen. For uansett, eller sagt på en annen måte, har vi ett punkt og denne retningsvektoren som går langs linjen, så kan vi også bestemme alle punktene på linja. Det kommer litt an på hva man har, hva man starter med her. Har man to punkter, så starter man med å finne A. Har man A, så starter man gjerne med å finne et annet punkt. Det varierer litt når man ser på oppgaveteksten. Men ligningen for en rett linje, den er altså R-vektor lik R0-vektor pluss A-vektor ganger T. Eller, gitt på en annen måte, X0, Y0, Z0 pluss AX, AY, AZ ganger T. Hvis vi samler disse, tar x-komponenten fra hver vektor og legger sammen, så får vi x0 pluss axt, y0 pluss ayt, z0 pluss azt.
Er dere vant med å skrive vektorer på den formen der? Eller bruker dere kanskje enhetsvektorer i JK eller noe annet? Er det noen som har brukt den formen der før? Ja, greit. Er det noen som ikke har brukt den formen før? Nå er det i hvert fall ingen som turte å si. Det er greit. Ja. Dette er altså en måte å skrive ligningen for en rett linje. Hvis man... Ja, vi tar et eksempel på det også. Eksempel. En rett linje går gjennom punktene 2, minus 1, 3 og 1, 4, minus 3. Finn likningen for den rette linjen. Før jeg gjør det her, så må jeg spørre om noe før jeg glemmer det. Er det en Lars-Erik Bjørge her i dag? Der er du. Flott. Jeg skal hilse fra Ingvild Kvamme. Hun så for seg at du kunne bli litt flau. Så. Ja, flott. Da var det gjort. Greit. Måten jeg liker å gjøre det her på når jeg har to punkter, det er å finne den der vektoren som går mellom punktene. Så, og det kan vi gjøre hvilken vei vi vil. Vi kan ta fra det første til det andre punktet, eller vi kan ta fra det andre til det første. Begge blir rett. Så en vektor mellom punktene. Er A-vektor lik, vel, for å finne en vektor mellom punkter så kan vi rett og slett ta koordinatet til punkt 2 minus koordinatet til punkt 1, altså 1-tallet der oppe minus 2-tallet, 1 minus 2, det er så langt vi går på x-aksen, hvis vi går fra det første til det andre. På y går vi til 4 fra minus 1, og på z går vi til minus 3 fra 3. Da er det bare å regne ut disse tingene her. Får vi for eksempel minus 1, 5 og minus 6. Så dette er altså en vektor som går mellom punktene. Og tidligere der så skrev jeg at r-vektor er lik r0-vektor pluss a-vektor ganger t. Ja, vi kan velge selv hvilken form vi bruker egentlig. Jeg bruker den siste her nå. Så skriver jeg at r-vektor er lik x0, y0 og z0. Det er rett og slett koordinatene til ett av punktene. Vi kan ta det første, for eksempel. 2 minus 1 og 3. Så da skal vi ha 2 pluss ax ganger t. Ax er minus 1, så det blir 2 minus t. Så skal vi ha y0, det er minus 1.
Så du skal ha pluss AY som er 5 ganger T. Så minus 1 pluss 5 T. Og til slutt 3 fra det første punktet der. 3. Så skal jeg ha AZ som er minus 6. Altså 3 minus 6 T. Ja, og det er rett og slett ligningen for den rette linjen. Det er svaret. Så alt jeg har gjort her, det er egentlig pluss og minus. Vi får ta litt om plan også. Ja, hvis det ikke er noen spørsmål da, er det greit sånn? Noen som lurer på noe? Nei. Ta litt om plan. De er uendelig store. De er flate, det vil si de er ikke krummede. De kan være skrå. De kan være skrå i hvilken retning som helst, men de kan ikke være bøyde. Så de er flate. Nå hopper jeg over utledningen. Vi hopper over utledningen, så sier vi at et plan kan gis ved likningen A x minus x0 pluss B y minus y0 pluss C z minus z0 lik 0. Eller AX pluss BY pluss CZ lik D. Den andre ligningen her, den får man bare ved å gange ut parentesen, og så flytter man over alle konstantene. X0, Y0, Z0, det er ett punkt som ligger på planet. Og normalvektoren normalvektor på planet er en vektor lik A, B, C. Det er en veldig pen utledning for det her, synes jeg, men jeg hopper over den akkurat nå, så sparer du litt tid på det. Det hjelper, altså, jeg liker utledningene fordi det bygger forståelse. Hvis man har skjønt teorien på noe, så er det mye lettere å få til oppgaver. Hvis man kan teorien på noe grundig, så kan man løse alle oppgaver. Hvis man kan oppgaveløsning, så kan du løse alle oppgaver som ser helt like ut som den. Ja, så teorien er det viktigste. Det er greit. Vi får altså et plan med en av de to ligningene. Jeg tenkte at vi kan regne en oppgave fra en tidligere eksamen på HYB. Ja,
Jeg ser at vi jo faktisk på tiden, men vi klarer vel en oppgave til, gjør ikke det? Ja, flott. Se entusiasmen for matematikken, det fantastisk. FOA 152, 19. i 12. 11. Oppgave 3. Vi har gitt planet beta x minus 2y pluss 2z minus 3 lik 0. Det altså gitt på den andre formen av de som står der borte, bare at d-en flyttet over, så står det minus 3. Oppgave A vis at A, altså punktet A, som 1, 3, 4, og B, som 1, 0, 1, 0, 1, ligger i planet beta. Jeg tar bare en av de, den andre lik. Et punkt ligger i planet hvis koordinatene satt inn gjør at ligningen går opp. Så setter vi bare inn. Jeg tar A, setter inn for x og for y og for z. 1 minus 2 ganger 3 pluss 4 ganger, 2 ganger 4 minus 3. Ja, kan si det sånn da. Jeg setter inn på venstre side. Da jeg satt inn på venstre side av ligningen, 1 for x, 3 for y og 4 for z, så regner vi det ut. Dette blir 1 minus 6, det minus 5, pluss 8 3, minus 3, det blir 0. Nå ser vi på høyre side. Ja, den var bare 0. Flott. Det betyr at punktet ligger i planen. Så står det i tillegg at man skal bestemme t slik at punktet c, som t i andre, t 2, ligger i planet beta. Det gjøres på samme måte. Bare at her x-koordinaten en variabel, og y-koordinaten en variabel. Da setter vi inn. På venstre side får vi t i andre for x, minus 2 ganger t for y, pluss 2 ganger 2 for z, minus 3. Altså t i andre minus 2t pluss 4 minus 3, det blir pluss 1. For å ta inn litt tid, så lar jeg være å løse dette, men poenget å kreve at det skal være lik 0. Finne verdien for t som gjør at det går opp. Det t lik 1. Jeg bare løser andregradsligningen, eller faktoriserer den. Det greit å sjekke om et punkt ligger i et plan? Ja, så får vi en linje. B. En linje M gitt ved parameterfremstillingen. Altså M lik
Sånn, m x lik 2 pluss 3 s, y lik 1 pluss s, og z lik minus 1 minus en halv s. Om det står s eller t, det betyr ingenting. Det det samme som det jeg har skrevet for en rett linje der borte. Oppgaven bestem om mulig skjæringspunktet mellom linjen M og planet beta. Det betyr rett og slett at vi skal undersøke om linjen skjærer planet. Så må vi tenke litt. Hva vil det si om, altså hva vil det si at en linje skjærer et plan? De ikke parallelle, det greit. Men hvordan kan vi undersøke om de gjør det? De må ha en felles verdi, eller mer presist, de må ha et felles punkt. Hvis et av punktene på linjen også et punkt i planet, da det skjæring. Så vi får sjekke om de har et felles punkt. Altså, vi har et skjæringspunkt dersom x-linje lik x-plan, y-linje lik y-plan, og z-linje lik z-plan samtidig. Hvis alle koordinatene like samtidig, da har de et felles punkt. Måten man regner på det her, det ganske enkelt. Man tar rett og slett, vi skal finne en eventuell s som gjør at det her går opp. Så vi bare tar uttrykkene for x, y, z fra m, og setter inn i ligningen for planet. For da har vi sagt at alle koordinatene i x skal være like koordinatene til planet. Der står det x minus 2y pluss 2z minus 3 lik 0. Så for x skriver jeg 2 pluss 3s. For y, altså minus 2 ganger 1 pluss s. Bare sett inn fra linjen. 2 pluss 3s for x. 1 pluss s for y. Og til slutt, pluss 2 ganger minus 1 minus en halv s. Minus 3 lik 0. Så er spørsmålet rett og slett, finnes det en verdi for s som gjør at dette her går opp? Hvis det finnes en sånn verdi, ja, flott, da har de et skjæringspunkt, for det finnes en eller annen s der linjen har et fellespunkt med planen. Og det her jo som dere ser en ligning med en ukjent, førstegradsligning. Det bare å gange ut og telle opp. Og jeg får, skal vi se, 2 minus 2, det blir 0. Minus 2, minus 3, det blir minus 5. Og så s'er. 3s minus 2s, det blir 1s. Minus 2 ganger en halv, det blir minus s. Så det blir pluss 0s lik 0. Finnes det en verdi for s som gjør at det går opp? Nei. Og det betyr rett og slett at ingen verdi av s gjør at linjen og planet har et felles punkt. Det betyr at de har ingen skjæringspunkter. Ingen skjæringspunkt. I oppgaven så spør de også om beskriv forholdet mellom M og beta. Det er jo
et trist forhold da, siden de aldri møtes. De parallelle, de møtes aldri. Så det faktisk en deloppgave til. Vi kan ta den siste også for å avslutte det skikkelig. Se. Angi en retningsvektor. VM-vektor til M. En retningsvektorer kan godt ha symbolet V. Jeg brukte A tidligere. Det gjør ingenting. Men V for fart ganske naturlig, siden du har en fart langs den linjen. Man skal altså gi en retningsvektor. Så skal T er lik 1, altså til punktet C. Det står at T skal ha verdien du fant i A. Der fant vi at T skulle være 1. Bestem vektoren fra A til B. Og vektoren A til C. Og til slutt forklar hvorfor forklar hvorfor det er umulig å bestemme x og y slik at denne retningsvektoren, VM-vektor, er lik x AB-vektor pluss y AC-vektor. Skal jeg gjøre litt plass til dette? Altså C. Den der retningsvektoren. Retningsvektoren. Nå påstår jeg ting. Jeg påstår at den kan finnes ved derivasjon. Eller så kan dere lese den ut fra uttrykket som står der. Altså, for når dere har noe sånt, hvis dere bare leser av AX, AY og AZ, så er jo det retningsvektoren. Så den kan, ellers kan man bare derivere. Det gjelder generelt. Det kommer dere til å bruke i senere matematikk. Hvis dere skal ha vektoranalyse, så bruker man derivasjon. Kan finnes ved derivasjon eller avlesing. VM-vektor lik. Det var altså til M, som vi går litt tilbake. Som vi ser på M som gitt her oppe. Hvis vi ser på uttrykket 2 pluss 3S, så ser vi kanskje at det er 3-tallet som er den der AX-en. Her står det 1 pluss 1S, så er det 1-tall her. Og til slutt minus 1 minus en halv S, så er det minus en halv. Straks slutt. Altså 3, 1 og
minus en halv. Og dere ser at det er også det man får hvis man deriverer hver av de tre. AB-vektor, den finner vi ved å ta B-koordinatene minus A-koordinatene. Det vil si 1 minus 1, 0 minus 3 og 1 minus 4. Og det gir 0 minus 3 minus 3. Og AC-vektor finnes på samme måte, men nå skal T være lik 1. Så det blir 1 i andre minus 1. Det blir 1 minus 3 og 2 minus 4. Og dette gir 0 minus 2 minus 2. Greit, det er bare for det meste å skrive opp. Fordi hvis vi har to punkter, finne vektorene imellom de, det er relativt enkelt. Men så til det spørsmålet som kanskje er mer interessant. Forklar hvorfor det er umulig å bestemme x og y slik at VM-vektor blir x AB pluss y AC. Jaha, hvorfor er det umulig da? Det blir påstått i oppgaveteksten, men det er jo ikke en veldig god forklaring. I sånne situasjoner, hvis man ikke vet helt hvorfor, så kan det være fornuftig å bare sette det opp, og så prøver man. Så la oss sette opp det som står der. VM-vektor lik x AB-vektor pluss y AC-vektor. VM-vektor, den har jeg her, det er altså 3, 1 minus en halv. AB-vektor, den er 0 minus 3 minus 3. Og AC-vektor er 0 minus 2 minus 2. Venstre og høyre side blir lik hvis den første komponenten er lik summen av de første komponentene her. Altså hvis 3 er lik 0x pluss 0y. Og hvis 1 er lik minus 3x minus 2y, og hvis minus en halv er lik minus 3x minus 2y. Og da ser vi kanskje hva som er problemet her. Den første ligningen i seg selv er jo et stort problem. Uansett verdi på x og y, så kan ikke 0 ganger den pluss 0 ganger den bli 3. Så bare der har vi det. Men vi kan også se på ligning 2 og 3. Minus 3x minus 2y skal være 1, og minus 3x minus 2y skal være minus en halv. Der går det ikke opp i det hele tatt. Derfor er det umulig. Så ligningssystemet er uløselig. Er det noen spørsmål? Nei? Altså, dere må være klar over at selv med alle de temaene vi har vært innom i dag, så er det mye mer innenfor hvert tema. Vi kunne holdt på i hvert fall en uke. Men nå gikk vi jo faktisk bare 20 minutter over, så det er jo ikke så ille. Vær så snill og skriv noe på disse tilbakemeldingsskjemaene og lever dem før dere går. Og jeg synes vi skal takke våre kjære lokallagsmennesker som har fiksa kaffe, frukt og kjeks. En klapp! Ja. Takk for meg. Lykke til på eksamen. Nei, ikke minst. Takk til Øystein. Det var fenomenalt at du kunne komme og holde kurs nå. Midt oppe i egen eksamenslesing og hele pakka. Og du har gjort store forberedelser i forkant også, så det er mye arbeid som ligger der.
Så for å sette pris på så har vi også noe spesielt til Øystein, da. Dun, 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 dun. Så når du også er ferdig med eksamen på tirsdag, så har du noe å kose deg. Takk for det. Ja. Også, i dag så har vi ikke bare vært oss i auditoriet. Vi har hatt med oss i hvert fall 160 stykker som har sett på gjennom streamen. Og det har vi Kristoffer Rød, Nitos medieguru, å takke for. Så en applaus for han også. Og ikke minst, det å arrangere sånn kurs, det er innmari gøy. Vi i lokallagsstyret, vi skal ha et årsmøte i månedsskiftet mellom januar og februar. Der skal velges et nytt styre. Det er mange som er avgangsstudenter nå, noen som skal på utveksling og sånne ting, så blir det en del ledige plasser. Og da vil jeg gjerne ha med folk som har lyst til å gjøre noe positivt for oss andre som går på her avdelingen. Her på avdelingen. Så det er en veldig fin anledning til å påvirke studiesituasjonen direkte på en måte. Da får du også muligheten til å være med på forskjellige konferanser og møter i regi av NITO-studentene. Og da blir kjent med folk over hele Norge egentlig, så det er innmari gøy. Ja, til slutt vil jeg bare ønske lykke til med eksamen. Håper dere har fått utbytte av dette. Og ja, god jul og godt nytt år.